Dette for noe, Max? Her var det jo høyvann. Kan vi løpe dit og dit? Det var ikke rare kvadratmeter. Jeg håper det blir litt lavere vann i morgen. Nei. Har du ikke drikk, eller? Ja, Pels har drikket en par ganger. Første gangen han gjorde det, så spør han, så jeg tror han har begynt å skjønne lunta. Max! Max! Kom, kom. Hold deg her hos far. Ja, flink gutt. Det er ikke å gjøre, altså, vi må rett i dusjen. Ja, det var jævlig til høyvann i dag. Henning kommer i morgen. Jeg håper det. Ja, ja, vi trenger ikke, men det er litt gøy for Max å kunne løpe rundt på stranda. Da. Det, her er det jo ikke noe mer, mindre boltringsplass enn der i stua hjemme. Her, så. Kanskje vi drar på Kjerkerudfjell i stedet. Litt av oversiden har vært småregn. Han får raptus på det lille han kan, han. Ja. Er det gøy å løpe litt? Være laus ute? Er du laus i dag, Max? Stakk den bort der, men han kommer ikke så langt. Der kommer han. Sånn er kule. Ja, du holder på sånn, så må vi i dusjen i dag også, i hvert fall på beina henne, eller ja, fuktig fille holder vi kanskje. Fuktig fille og en børste. Er det bra, Max? Er det bra? Er det fine gutten? Er det fine gutten? Max ønsker god helg. Heeeed!